som på en sigar. Jeg sier dem takk, herr Kødman Børsson. Jeg sier dem vær så god, herr lensmann Hansen, nok en gang. Jeg sier dem nok en gang takk, herr Kødman Børsson. Ja. Ja, nok en gang vær så god, herr lensmann Hansen. Adjø, herr Kødman Børsson. Adjø, herr lensmann Hansen. Det er sant. Jeg traff postbud Iver Josa her nede i gaten. Han hadde et brev til det. Ja. Han hørte at jeg hadde et ærende hit i embets medfør, og da ba han meg at medbringe det til det. Ja. Takk, herr lensmann Hansen. Farvel, herr Kødman Børsson. Farvel, herr lensmann Hansen. Det er sant. Ærende i embets medfør. Ja. Jeg utfører for tiden en forliksklage ifølge 30. januar, ifølge lov av 30. januar 1884, paragraf 19 del 4. Nils Holvold junior mot gårdsbesitter Anders Storsøyen med frue Hilda. Sistnevnte par mente å ha skyntet herr Børsson i nærheten av Torsøy gård. Det må nok bero på en baksnakkelse, herr lensmann. Tenkte meg nok det, men øvrigheten er interessert i å vitne for å få i stand kjennelse innen løpetiden utløper. Ja, og når det firmaet forbyr lensmannen på nok en sigar, ja, innen løpetiden utløper. Jeg sier dem vær så god, herr lensmann Hansen. Farvel, herr Kødman. Farvel, herr lensmann Hansen.